Når vi ser at andre har det vondt og føler på noe sterkt, så ønsker vi gjerne å hjelpe dem til å ha det bedre. Det er ikke alltid vi gjør det så bra. En typisk fallgruve er å prøve å utfordre hva den andre tenker, ved for eksempel å overbevise dem om at det de føler på ikke er så ille allikevel, undersøke om det er riktig at de føler det sånn, be dem tenke positivt, eller i verste fall be dem om å ta seg sammen. Et problem med dette er at den andre ikke føler seg forstått, eller føler seg dum eller feil som har det slik. En annen fallgruve er å komme med løsningsforslag med en gang for å få bort problemet. Dette kan også slå feil, fordi personen da føler seg teit som ikke klarer å gjøre det som skal til. Høyst sannsynlig har også personen tenkt selv på hva han eller hun kan gjøre, men trenger hjelp til å håndtere de følelsesmessige behovene. Behov for trygghet, trøst, bekreftelse eller for å være sint og sette grenser. Prøv heller å møte dem med empati, som innebærer å vise forståelse for hvordan de har det uten å utfordre det. Prøv å sette ord til hvordan det må være for den andre, selv om den andres følelser kanskje øker litt når du gjør det. Mange er litt redde for dette, fordi de er redde for å gjøre det verre, men egentlig så setter du bare ord på det de allerede føler og har på innsiden. Prøv også å bekrefte at det er greit å føle det som den andre gjør, selv om du kanskje ikke ville følt det samme selv. Dette kan for eksempel være å si, det er ikke rart at du er lei deg, for det var jo veldig kjipt, det som skjedde. Dette er ikke det samme som å si at det de føler på er sant. Det handler mer om å anerkjenne at følelsen er ekte, og at det er greit at de har den. Tør også å være der med den andre, selv om følelsene er sterke. Vis at uansett hva som dukker opp, så er det ok. Det er vondt å føle seg alene i noe, og det er skummelt hvis andre forsvinner eller får panikk med en gang du viser hva du føler. Til slutt så er det en god regel at du kan vente med å komme med løsningsforslag til personen faktisk ber om det. Når man møter folk med empati, nysgjerrighet og åpenhet, så blir gjerne følelsene lettere å håndtere, og de finner som regel løsningen selv.